Dagens tips både for Linux, Mac og Windows. Det et tips om hvordan du kan finne skrivebordsbakgrunnen til din PC eller Mac på en veldig enkel måte. Jeg vil faktisk påstå at det en av de bedre måtene å finne en skrivebordsbakgrunn på. Det her gjør du i en søkemotor som jeg vil påstå veldig, veldig undervurdert, altså Bing.com. I hvert fall når det gjelder litt andre ting enn jeg du bruker Google til vanlig. Jeg skal nå vise hva jeg mener her. Vi går på Bing.com, hvor jeg trykker Images, søk på et tema, for eksempel Apple-logo. I venstre margen så klikker vi på plusstegnet der det står Size, og trykker igjen på der det står Wallpaper. Nå vil du få opp en masse forslag til skrivebordsbakgrunnen som innenfor det temaet du søkte på. Når du holder musepekeren over en av de skrivebordsbakgrunnene, så vil du få frem størrelse på skrivebordsbakgrunnen. Her har vi så en 1920x1200. Det er akkurat det som passer for min maskin hvertfall. Så la oss si jeg skal laste den her nå, så klikker jeg på den. Klikker jeg igjen på full size. På Mac, jeg litt usikker på om det var sånn her i Windows også, men derfor på Mac så kan du bare høyreklikk og velg sett som skrivebordsbakgrunn for å velge den her som skrivebakgrunn. Sånn, så var det gjort. Som dere ser her nå, så er den jo valgt som skrivebordsbakgrunn. Men hvis du vil lagre den bare og gjøre det her på en annen måte, så kan du høyreklikk og velg lagre bildet sånn. Ok, det var dagens tips. Mitt navn Robert Sørensen, eller MacGeeky på Twitter. Følg meg gjerne om du vil ha flere tips om Mac, Windows, Linux eller teknologi generelt. Ha en fortsatt fin dag.